Det klart for en ny runde med Klubb V76 her fra studio. Det ikke noe hvilken som helst V76-omgang dette, for det seks derbykvalløp og et eliteløp, så dette en av de morsomste V76-omgangene I året, Anders. Helt klart. Det blir kjempespennende, og det som litt spennende I år, at det liksom, det ingen som skiller seg noe voldsomt ut på forhånd. Det liksom ikke den store derbyfavoritten, hverken for når det gjelder hingsten eller når det gjelder hoppene, så det blir en veldig spennende kveld. Spillemessig kanskje ikke den vanskeligste omgangen I år. Vi blir enige I dag, Hasse. Ja, nå skal vi klare å bli enige, tror jeg. Det masse fine hester til start, så vi må kunne få satt sammen en bong nå. Det får vi satse på. Vi, ja, Espen, du kan få begynne I første avdeling. Dream on Plush, favoritt her. Hvem skal du ha på? Nei, vi må ha på den. Synes jeg så fint til her I sporen. Litt usikker på om den klarer å beholde sporet, men den har jo løst ut fort noen ganger Dream on Plush. Men om 8 Ty Baker, den var bra sist, og så kanskje han kjører offensivt Gunnarsen. Vi får se hva det gjør for noe. Du har jo nummer 2 Hoy Mukens Shoes, 3 See My Hind Shoes, som raske ut begge to, og kanskje Gunnarsen kan komme og få overta. Nummer 5 Emils Superstar har vært god den nå, spørsmålet om den. De møter, skal opp til eksamen her nå. Sju Lady for selv, den I ny regi. Den kan en del, det eventuelt fjerdeste, men 1 og 8 I topp for min del. Jeg egentlig enig med Espen I det, at 1 og 8 skiller seg litt ut. Dream on Plush, ganske flinke fra start også den. Jeg vet ikke om de på utsiden henter en lengde på. Ty Bakery herda mot de beste hele veien, så 1 og 8 kan være med som en lås, og så det 5 ML Superstar som en tredje hest eventuelt. Ja, nå tok jeg på 6 hester vel, for du nevnte ganske mange. Jeg bare nevnte for at det starter, ja. 2 og 3, men de, jeg tror ikke de kan få ta det vekk, igjen. Sier du, Anders. Ja. Få det bort, 1-8. 1-8 holder. Ja. Vi låser der første hoppeløpet der, altså. Hoppene de på gangen I andre avdeling. Ganske jevnspilt mellom 3 hester her. Ja, det vel de 3 som kan vinne løpet. Jeg størst tro på nummer 11, Skada Bere, som hatt en strålende sesong, og alt I alt vært den beste 4-årshoppa I... År, hun var ikke på topp sist, da gikk hun med tett hals, men det var god som klarte å holde unna med tanke på det. Slo Tiffany TG på målfoto, og Karisma KV rotet seg bort I det løpet, men ellers vært solid. Så 1, 5 og 11 synes Karisma KV var flink I forbindelse med hopp NM og rask fra start, men ikke sikkert da at hun henter en lengde på 1 Tiffany TG. Jeg enig med Anders, det 1, 5 og 11 skiller seg ut I dette løpet. Jeg synes det interessant med 5 Karisma KV som... Har gjort mange gode løp, men liksom ikke vunnet mange løp allikevel, da. Men veldig flink fra start. Jeg tror det blir litt kjøring mellom Gervea Gunnarsen og Per Oleg Midtfjell innledningsvis her, for å prøve å få tet med Tiffany Tege, Karisma KV. Men ja, de 3. Nummer 2 Ebba Bjerg, bedre enn Karisma KV sist da, gutta. Den havna langt bak og gikk I andre og tredje spor, mens Karisma KV, den feilet litt nok, men var foran og gikk innvendig. Så 2 Ebba Bjerg, det fjerde hest med. Hva sier dere? Får Espen ha på den? Har vært litt dårligere enn disse, synes jeg, men står jo så fint smygespor I hvert fall, så vi kan prøve å sette den på, eventuelt å ta vekk den til slutt, da, hvis det blir for dyrt. Vi kan ta den vekk senere. Tredje avdeling, Val Destinio, ganske så stor favoritt. Hasse, du får begynne. Takk for det. Jeg tror fort at jeg prater med vinner også, Val Destinio. Det ja, en fantastisk tekniker å bare fly opp på Val Destinio. Jeg tror hun egentlig bare blir bedre og bedre sist nå. Godkjent for oss sist når det blir fjerde bak Graham Destinio og Co. På Drammen. Anna Sai, hvordan egentlig formen der? Brandy galopperer jo mye gjort den sesongen her, og jeg veldig usikker. Jeg tror at fort Vala Destinio kan være prat om en vinner. Vel viten om at du kanskje må kjøre litt for å få tet. 3 Vertigo 9 kan løse litt. Jeg vet at Olian Østre klinker til med 5 California I stedet, så han var strålende fornøyd med første gang ut I sin regi. Men normalt sett så ryggen til Vala Destinio en bra rygg. Nei, jeg tror nummer 7 Valle Stine vinner. 11 Brandy bra. Galopperte sist, ikke egentlig ganske ordentlig etterpå. Selv om hesten han langt bak, så gikk det en bra ukuliste. Men 7 Valle Stine jo, her blir det kjørt offensivt, og alle vil ha ryggen til den. Så da sitter den fort tidlig tett, tror jeg. Jeg usikker på om tet noe forløp for Valle Stine jo nå. Hun gikk mange løp I tet I fjor, veldig strida. Sist hun gikk I tet, så bare dro hun I gårde og gikk I veggen. Det klart det lettest å vinne løpet muligens. Hvis hun holder seg rolig og kan kjøre I front til Valle Stine jo, som hadde blitt 2 år sist på Drammen, hvis Tøytom tar valg å kjøre I første spor, valgte annen spor, og hun gikk et bra løp, da gikk tross alt 14-6, og det den beste hesten I feltet. Men litt usikker på hvis han fyrer henne og går det fra start, for da kan hun bli litt for
Pigg, og gjør hun det, så kan Nian Asai komme. Hun var dårlig sist, bra gangen før. Elver Brandy er nok ikke så spesielt mye dårligere enn Valle Sinjo på kapasitet, men står i vanskelig startspor som har seg innom og røret og galoppert mye i år, så litt usikkert. Men enig i California selv, synes den var veldig positiv ut første gang for Østre, og så har vi Vertigo Unik, som er lynrask fra start, og den sitter i tete i første omgang, og eventuelt kan da slippe til Valle Sinjo. Ja, spillemessig er det jo ganske interessant å gardere litt. Jeg vet ikke, er det greit for å rape litt? Det kan jo, vi har ikke brukt veldig mye penger hittil, så... Nei, altså det er klart at... jeg mener at nummer 7 Valle Sinjo, det er en klar favoritt og en veldig god sjans. Det er min mening. Ja, den har markert ganske mye også. Ja, det er sant. Skal vi la det stå på den da, så går vi videre og ser. Gjør det. Eliteløpet neste. Her har jeg en klinkvinner, bare så det jeg har sagt, men jeg står her og dere står der, så dere får velge. Ja, hvis du står en klinkvinner, så kan du godt komme med den, vi er ikke verre på det vi har, altså. Espen, du får begynne. Ja, det er jo interessant her da, i og med at fem av de 9 startende hestene her gikk mot hverandre på Sørlandet 27. august, og vi kan jo ta en liten titt på det. Fast i lederryggen sitter Colm i Hanover. Ute i banen så kommer jo nummer 9 Bruno Di Quattro og flyr som en vind. Bak den igjen så er nummer 6 Denise F. Boko. Men nummer 9 Bruno Di Quattro, den har vært voldsom nå, synes jeg. Så den må med, sammen med noe med en Colm i Hanover, som kanskje klarer å forsvare sporet. Det er en god mulighet for at den klarer det, og det, du ser posisjonen i de løpet her, det avgir mye. Så 1 og 9, det tror jeg står. Colm Hanover ute i et monterløp sist på Jegersro. Tor der på, hva var det, 14-tid på 2100 meter og gikk bra til slutt. Det er litt defensivt ridd der, avsluttet strålende. Og ja, men jeg tror formen sitter i. En Colm Hanover, 9 Bruno Di Quattro, er enig i det, men jeg har litt forkjærlighet for Denise F. Boko, hest nummer 6. Jeg synes hun gjorde et strålende løp i klippet som Espen viste her. Og skulle det bli litt andre posisjoner nå vis-à-vis Bruno Di Quattro sist, så tror jeg at like gjerne Denise F. Boko faktisk kan vinne, så det er min tredje hest. Ivar Sonne må vel egentlig på denne. Jeg synes den var bra sist. Det var veldig gledelig å se den så fin som han var da i Ivar Sonne. Jeg har størst tro på Bruno Di Quattro, og jeg, men synes at Ivar må med. Remi Lamarck... Skal du stå over den i dag, Espen, eller er det? Nei, utenfor det løpet sist, så synes jeg det var andre som var som så bedre ut, var i bedre form nå. Men nummer 5 Remi Lamarck, litt usikker på startsiden her. Da. Nummer 2 Triple Crown er rask ut, en Colm Hanover kan klare å holde de ute. Må jo klinke til litt her, hop også, men jeg tror den hamner litt på slengen. Og jeg er enig i at nummer 6 Denise F. Boko er tredje hesten, og nummer 3 Ivar Sonna vant i et billig lag sist. Gledelig å se at hesten vant igjen og var bedre enn den har vært, men jeg er usikker, nå skal han litt opp til eksamen igjen den nå. En annen ting som er litt interessant her er at 4 Pebbe Simoni var den så mye dårligere enn Bruno Di Quattro og Denise F. Boko på Forus. Han ble jo slått, men han var ikke langt bak. Nei, han hadde litt pause, ja. Så jeg er enig i det, men den har hatt et par 2,5 måneders pause. Ok, skal vi stå på de 4 da? 16 kroner etter 4 avdelinger. Hvem er vinneren din? Bruno Di Quattro. Den vinner 4. avdeling. Da går vi til 5. avdeling. Her er det åpen klasse, derbykval, Grand Destinio, stor favoritt. Ja, den tror jeg vinner jo. Grand Destinio, det er klart det er 2600 meter, men sist så fikk en teten og stakk enkelt unna og holdt lekestue. Da Elite BR, den er også med til løpet her. Den var veldig fornøyd med ryggen til Grand Destinio sist, og det tror jeg at Gunnarsen er nå også, så jeg tror den ender opp i tet, selv fra spor 8, og derfra så blir det ikke kjøring. Det er Gonina Flash som eventuelt kommer til å havne utvendig, men 8 Grand Destinio har vist såpass klasse at jeg tror den leder hele veien. Ja, jeg har god tro på det, og jeg også. Han må nok bruke hesten litt innledningsvis, men så spørsmålet hva slags tempo vi får fra hesten som sitter i døden, som jeg også tror kan være Gonina Flash. Han kan få kjøre rolig igjen. Ja, 1000 meter midt i løpet, tror jeg. Og da skal han ha en god avslutning å by på. Jeg tror at 8 Grand Destinio er en vinner, selv om jeg ser i fagpressen i Statskrika at det er flere trenere som virkelig vil satse offensivt, blant annet Anders Lundstrøm Volden, som har fått inn 5 VJ Eminent Bergen på stallen. Han skal ikke slippe til favoritten, sier han. Ja, det så jeg også, at han sier. Spørsmålet er om han klarer å komme seg forbi nummer 3 Elite BR på startsiden. Jeg tror at nummer 8 Grand Destinio har en god sjanse uansett. Vi så det løpet øverste raden i Bergen 4. juni, da kom hesten til slutt og spant rundt dem. Så det er en god vinnersjans for noen måte Grand Destinio. Banker der også. 16 kroner, 2 avdelinger igjen. Ja. Det blir billig denne uka. Ja, du har noe som heter rekkepris i bånd der. Vi har det. Det er den vi skal justere opp litt denne gangen. 6. avdeling, litt mer jevnspilt her foreløpig.
Ja, det er et veldig tøft og bra kval. Ultimate Foto, jeg synes den gikk strålende sist, avsluttet raskt. Den gikk cash ok selvfølgelig, og vi har Malkin som kjørte opp i sist, har ellers vært solid. Så disse tre, så er jeg veldig spent på hesten til Steinholm, Viking Nosto, som har imponert, men møter jo nå et mye tøffere selskap enn tidligere. Jeg kjører blåkopi av det andre skjer, i forhold til akkurat det som mener det samme. Men 4 Ultimate Foto har jo fordelen i forhold til at den fort sitter tidlig tett, og så spørs det da hva de gjør for noe hvis Malkin nummer 7 løser. Det jo Jan Christian Waller som trener begge to. 4, 7 og 9 klare streker, og så nummer 10 Viking Nosto er også jeg veldig spent på. Så vil jeg nevne litt om den veldig ved Gukor også. Den gikk et kjempeløp åregjeng sist, involvert i en trang situasjon inn mot den første svingen, tappte 40 meter, avflyttet strålende, er på vei oppover formessig og drar formessig eller utviklingsmessig og drar fordel av den lange distansen, så det er en kantball. Veldig spent på hva Steinar Holm gjør med Viking Nosto, det kanskje han som kommer til å lage fart i løpet. 3% på Gukor også nå. Ja, det litt lite. Hesten viser fin utvikling og møter tøff motstand selvfølgelig, men er sterk og gjorde et kjempeløp sist. Jeg enig i det som jeg sagt om både 11 Gukor og 10 Viking Nosto, men det løpet her, det tror jeg rett og slett at 9 Cash OK vinner feilfritt. Han var bra sist på Momarken, han herda i tøffe lag i Frankrike gjennom vinteren. Han hadde litt, han galopperte når han kom til Oslo Grand Prix-dagen, men det gikk jo allikevel et veldig bra løp. Feilfritt, er hesten rolig, så vinner 9 Cash OK, tror jeg. Da står vi på 4 hester da. Sjette. Da er det en avdeling igjen, og El Diablo BR blir stor favoritt i finalen. Det tror fort jeg også er en vinner av finalen, og er kanskje min forhåndsfavoritt til å vinne hele derby. Han var ute mot eldre norskfødte hester i Norgesmesterskapet sist på Biri, hvor Glenn Nord Superb sitter i tet. Han måtte fram på utsiden, og jeg synes at 4 år gamle El Diablo BR står på bra her og har slått av Viking Fresell også ned oppløpet, blir til slutt nummer 4, 14 igjen 2600 meter. Jeg er spent på El Toro BR første gang ute i regi Eirik Høytomt, men alt i alt så tror jeg rett og slett at El Diablo BR fortar en veldig bra vinnersjans og er en alternativ banker i spillet for min del. Ja, nå mener El Toro BR må med, synes jeg, i forhold til hva de har vist før, og ny regi med Eirik Høytomt og sånne ting. Så er nummer 4 Commander Nosto, som har stor kapasitet, var jo helt kanongod i det løpet på Bjerke 12. juni, Elve Hikko Depu skuffa litt sist fra dødens, men den har vi sett avslutte voldsomt når den har fått ligge på rulle, og feilet er vel som vinner nest sist. 10-1 er de to først for meg, og så kommer 4-11 deretter. Ja, holder nummer 1 El Toro BR tet, og den funker 100%, så vinner den løpet. Men usikker på om den klarer å holde Commander Nosto ute på startsiden. Jetsbøg er også ganske rask ut, men El Toro BR er en enormt bra hest som ikke har fått det til å fungere i år. Vant jo kriteriet i fjor, men har sett dårlig ut i de siste startene for Goop. Men er den i orden, holder teten, så tror jeg det blir veldig vanskelig å slå den. Og tror heller ikke at Frode Hamre går frem og så trykker opp tempo nå så voldsomt, for det er jo samme gjerne på disse to hestene, så jeg tror ikke han er interessert i å senke El Toro BR med El Diablo BR. Så 1 og 10. Og så har vi 11 Hikko Depu. Vi har Commander Nosto, den synes jeg er hjemme på vongene. Han var veldig stri og hissig sist. Hans Christian Holm skjønte litt for sent at han kunne få teten der, og kjørte litt for sent, og da ble hesten stri dødens utbevendig for Fotolav X og innsatsen er sist. Var veldig bra da. Slo Malken i det løpet der, og han tok ned Avery på streken. En veldig god hest, og så er veldig spent på nummer 8 Milma Sai, hva han kan utrette i dette laget. Jeg tror ikke han vinner, men jeg blir ikke sjokkert om han tar seg det til finalen faktisk, for han har sett veldig bra ut i de siste løpet. Da har jeg på 4 hester her, 1, 4, 10 og 11. Er det greit? Ja, jeg synes det er fint. Da er vi på 256 kroner. Gukoroa, kunne vi fått på den da? Gukoroa, det var... Ta på den. Det var god sist på åring, 6. avdeling. 6. 11. 320. Da begynner du å kjøre den... Kan jo folk velge selv da, om du skal... Ja, det er en fin variant. Vil du spille for 960, så setter du en 1,5. Ja. Ups. Der, ja. Oi, ja, nå blir det knot her. Men den er grei. Da sier vi det. 320 kroner. Sparer vi litt penger den onsdagen. Anders, vi skal ha en fasit, vi. Derby vinner i år. Ja, si det. Du sa du hadde alle sammen klare. Hei, Varblås derby. El Toro BR. Også i Kalbros derby, der står det mellom Kleppefanden og Ingebest. De skal ut mot hverandre i kval, og når folk ser dette her på onsdag, så er jo kvalet allerede kjørt, men på forhånd så sier jeg Kleppefanden.
Da har vi fasiten der, veldig bra. Så minner vi om hashtag V76 fra 17.30 på onsdag. Lykke til med spillet.